Delta Mando är till för en haul-video. Jag hade, det var som green fredag. Det var i april, slutet av april eller något sånt emellan där. Och då köpte jag väldigt, väldigt mycket. Denna, den här grejen här, den väger nästan 2,2 kilo. Så det är väldigt, väldigt mycket. Men då kan vi egentligen bara begynna med att åpna. Sånn ser det ut. Jeg bør kjøre rappen hele greia. Men der er den. Vi har dekket det sånn at vi ikke skal løsne og gikk over alt. Ok. Sånn har de gjort det. Ok. Jeg har... dette er skada. Denne var sånn gratis greie. Dette er sånn armbånd. Den har sikkert en boks. Wow, den var fin. Sykt fin boks. Dette var liksom skikkelig ikke vinter, men vår. Ok, da har vi en... dette er... Fusion Formula, jeg vet ikke hva man sier det. Men dette er den der super cheesy pudder. Jeg tenkte jeg skulle prøve å, siden jeg har sånn at jeg fokuserer på en spesiell merke, og dette er dyrevennlig, så tenkte jeg skulle fokusere på dette merket, for de hadde veldig mye produkter til en veldig rimelig pris. Hvis jeg kunne få den uten å ødelegge pakken, hadde vært greit. Ok, jeg vet ikke om jeg skal åpne nå, for jeg vil liksom ikke vente med første inntrykket. Eller, i hvert fall ikke åpne. Skal jeg kjøpe... ok. Sånn ser det ut. Og så har de med en sånn der børste du kan bare åpne den. Men det er veldig... det er første gang jeg har hatt et sånt som går opp og ned, men sånn ser det ut. Det er litt sånn gult, og så litt blått og rosa inni der. Ja, fargene her. Så den er interessant å se hvordan det blir. Informasjonen som tar jeg ned i informasjonsbaren. Og så prøvde jeg å si, det var sånn green fredag, så var det sånn masse sånne grønne tilbud på grønne merker, vil jeg si. Dette er sånn Hey Organic Style set. Dette er for fjeset. Og nå har jeg fått en sånn skikkelig grov og kompakt sminkeske. Inni her har jeg fått en face tonic. Jeg kan ikke fokusere på en sånn her, hvordan huden min har fungert med denne. Og så har vi en face fluid. Har vi en body fluid. Jeg aner ikke hva dere skal være for, men nå. Og så har vi siste tingen er en maske. Ja. Åja, dette er sånn at det er i pulverform, så du kan bare blande med vann. Og så ta det på, så da kan jeg faktisk bruke det flere ganger. Så det var ganske greit. Jeg gleder meg til å prøve det, se hvordan huden min reagerer på dette, fordi... det er ikke alltid huden min reagerer ganske bra på sånne ting. Så vi får se. Ok. Neste måte var salg. Og så kjøpte jeg en ny mascara. Dette var for Fusion Formula. Dette er 60 Booster Vava Vum. Den skal liksom ha veldig dramatiske øyevipper, og jeg håper jeg får det, for jeg har veldig lite nå, så det gjør veldig forskjell, så... den var veldig fin med detaljen og sånn, så... jeg er med til å bruke den. Så jeg kan begynne egentlig med alle tingene som er Fusion Formula. Dette er... Fusion Formula Youthful Wear Cosmical Youth Boosting Spotlight Foundation SPF 15. Denne har en... sånn foundation og en børste, så det var jo veldig kult. Og sånn anti-et eller annet.
Nei, nå står det ikke på engelsk eller norsk. Sikkert det samme som oppe der. Men ja, og så står det masse. Men det gjør jeg i fortinntrykk av denne, de forskjellige videoene om de her. Men for øyeblikket, de virket veldig bra. Fikk en børste, det var en sånn bonus. Og så har jeg kjøpt en Argan Wear Primer. 2 i 1, Argan Oil and Coconut Water Primer. Så kan det gå for fjeset, kroppen, hår, negler. Den kommer faktisk multibruk. Og det er veldig, det er glass, og det kommer sikkert til å gå bra med IFC. Den ser veldig luksuriøst ut med hvordan det ser ut. Og så har vi en annen, dette er Argan Wear i BB Cream. Ja, Ultra Nourishing Argan Oil BB Cream. Jeg lurer på hvordan det skal gå, for jeg har veldig olje, noenlunde olje, jeg har kombinert hud. Så da får vi se hvordan det går, men ja. Og så har vi en, jeg har faktisk kjøpt veldig mye BB Creamer. Det er også Organic Wear BB Beauty Balm BB Cream. I coconut, SPF 20, så det er ganske greit når jeg skal, denne var 30, og denne var 20, og denne er 15, og denne var 30, så jeg skal gjøre det om sommeren, for da sikrer jeg på at jeg ikke får rynker og sånt, fordi det, solen gjør at jeg får rynker. Og så har vi en super CC cream, det var mye for huden her, dette er color correcting, care correcting, anti-aging treatment, moisturizer, foundation, SPF. Det er veldig, veldig mye gjett. Og så SPF 30. Det er veldig, veldig bra. Så jeg er sikker for sommeren. Jeg gleder meg til hvordan det blir. Hvordan det blir. Og siste greie jeg har av Proficient. Precision Formula. Jeg kommer til å greie å si det. Det heter Eye Booster, og dette er Lash Serum and Eyeliner. Jeg visste ikke det var serum også. Jeg tror det var bare eyeliner. Men her ser du i hvert fall resultat. Men jeg var bare... jeg var bonus at jeg var faktisk sånn lash-greier. For det visste ikke jeg. Og så har vi litt fra Douglas. Jeg kjøpte... altså ikke heldigvis da, men jeg... jeg visste ikke det, men jeg kjøpte i hvert fall to sånne her Douglas Natural Cleansing Foam with Organic Argan Oil. Så de her, det blir to av det, men greit nok, det har jeg på en stund, så det ikke blir tom. Bare trenger å renset huden. Så har vi en Clarifying Toner with Organic Pomegranate Extract. Får vi se hvordan det går. Jeg er veldig opptatt av hudpleie. Jeg har kjøpt veldig mye hyppelig, men det var i Spania også. Og så har vi en annen, det er Douglas Natural Smoothing Serum with Organic Pomegranate Extract. Den skal ikke gjøre veldig mye på huden, og gjøre den strammere, og fuktighet, og litt sånn. Den blir interessant. Og så har vi, om siste tingen, dette er Douglas Natural Cleansing Peeling with Argan, with Organic Argan Oil. Denne blir vel, jeg trenger noenlunde å bare få avdøde hudceller på huden min, fordi det trenger man iblant, og da kan jeg gjøre sånn en gang i uken, bare se hvordan det blir. Men, ja. Og siste tingen, jeg var egentlig ikke forberedt på at jeg skulle kjøpe hårpleie i Spania, fordi jeg kjøpte dette før jeg dro til Spania. Men dette er Douglas Hair Protein Repair Intensive Protein Treatment for Damaged Hair. Så jeg har jo farget håret mitt i tuppene, så det er sånn, det blir artig som kunne bli. Men ja. Det var egentlig alt jeg hadde av produkter som jeg har kjøpt i hos Douglas på Green Friday. Det blir mye. Jeg har faktisk masse inspirasjon til nye videoer fremover, så bare hold utkikk for videoer, og jeg håper jeg blir mer aktiv på YouTube-en og bloggen min, så ja. Men håper du likte denne videoen, og da snakker vi snart, og hvis du likte sånne videoer, så bare like. Men da snakkes vi! Ha det!